Gjennom mange tiår så har personer med utviklingshemming og lærevansker blitt fortrengt fra arbeidslivet. De har fått færre og færre muligheter. Ingen er tjent med det. Ikke de som faller ut av arbeidslivet, men heller ikke samfunnet, arbeidsgiverne. Så vi har rigget en modell for å gjøre det lettere for personer å komme inn i arbeidslivet, lettere for arbeidsgiveren til å si ja til å være inkluderende. Altså, det er jo den stemningen rundt tester, da. Og la oss si hvis du har en dårlig dag, så kan du bare komme og prate med en hest, og så blir det en god dag etterpå. Vi bidrar til å hjelpe arbeidssøkerne, arbeidsgiverne, gjennom hele prosessen, og tilbyr en oppfølging gjennom hele arbeidsforholdet. Dette gjør at arbeidsgivere både tør å bli med på det, og opplever å få gode arbeidstakere. Det betyr alt. Tenk hvor kjedelig det måtte være. Det er så mange i min alder som har lærevansker, som bare sitter hjemme. Ikke har noen ting å gjøre, ikke noen ting å gå til. Bare sitter i sofaen og sånn. Jeg synes synd på dem. Fordi at det er sånn at det er ikke alle som... At det er lett for alle å komme i arbeidslivet heller. Det er ikke gitt at alle kan komme i arbeidslivet, de som har lærevansker. Jeg har fått drømmejobben, og det er jeg glad for.